Du skal få en dag i moro som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og der kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i moro kveld. Merete Trøan har vært med i Grand Prix flere ganger. Best gikk det i 1992 da hun vant den norske finalen og slo svenskene på hjemmebane med sangen Visjoner i den internasjonale finalen. Trønderjenta fant seg etter hvert en hedmarking, og familien på tre har de siste årene bodd i Ottestad. Hun er engasjert i det lokale kulturlivet. Jeg syng. Nei, det er egentlig en drøm som har gått til oppfyllelse. Jeg har holdt på med det i stunden, da. Og det å kunne leve av sang utelukkende, ja. Det er det jeg gjør nå. Ja. Eller jeg lever av det, i det, for det, med det, for å si det sånn. Synger du noe Prøysen da? Ja, det hender seg. Men jeg synes det er veldig skummelt. Hvorfor det? Jo, for jeg er fra Trondheim. Og det er så fryktelig mye lettere. Ja, det er så fryktelig mye lettere. Mye lys og mye varme enn å prøve seg på hedmarksdialekter. Jeg er litt opptatt av at det skal høres riktig ut da. Det er veldig viktig, for det verste jeg vet er å høre folk som prøver å uttale ord riktig. Både på trøndersk og på hedmarksk, for så vidt. Mm. Og det er så fort gjort at det blir for tjukke ella og for svære æa, og altså, heter det elle eller elle, elle. Og det er, jeg får litt snatt, faktisk. Betyr det at du må øve deg veldig mye før du går på scenen og synger Prøysen? Ja, jeg gjør det. For det hender seg at jeg blir spurt om å synge Prøysen i begravelse. Du skal få en dag i morgen, eller Jørgen Hattemaker, og det er en fantastisk tekst. Men da vil jeg vite at det er riktig, om det er sola skinn på deg, og skuggen fell på meg, graset er grønt for alle. Kom igjen. Ja, det er vanskelig. Men jeg får veldig god hjelp altså, av Ringsaker og Omegn begravelsesbyrå, de bor jo oppi der, så jeg blir godt konsultert av Roy Arne Haugli, og min ektemann nå da, som er født her, selvsagt. Så jeg får god hjelp, men jeg synes det er veldig skummelt. Jeg gjør det med stor ydmykhet og respekt. Men er det spesielt fordi det er Prøysen? Ja, kanskje. Det blir jo nesten litt naturlig, tenker jeg. For bor jo midt i Prøysen-land, da. Og jeg har utrolig stor respekt og beundring for alt det han har gjort. Første gangen du liksom ble klar over Prøysen, hva var det? Når var det? Og da var jeg lite. Da var jeg veldig lite. Jeg husker sangboka som sto hjem i seksjonen til mora og faren min, en sånn smal avlang ei med barnetegninger utenpå, og der sto jo alle visene. Og jeg har jo suttet på fanget til besteforeldrene mine og humpetitten, humpetatten, ikke sant? Så det begynte der relativt tidlig. Og jeg hørte jo tidlig alle de her klassiske barnevisene som jeg ble veldig glad i da. Helene Harefrøken, Bolla Pinsvin, Nøtte Liten, og så den her vidunderlige visa om han som skal lage julegave til mora si, og starter jo med de største ambisjonene og ender opp med fuglebrett. Altså, du kjenner det på kroppen, hvordan han har det. Og så kan han liksom bare hovle der, og så, nei, og så må han høvle litt der, og så er det. Jeg husker det veldig godt, for historien var så levende. Han skrev det jo så utrolig livaktig da. Men det som kanskje fenger meg aller mest, som jeg har tenkt en del på siden, er jo at de låtene som ble skrevet i tekstene, de understreker jo veldig dyrene da. Altså, melodien på Helene Harefrøken er jo sånn, ikke sant? Og da har du Bolla Pinsvin som er svære greier. Og Nøtte Liten selvfølgelig, som er så stakkato og kjapp. Og det er kanskje vel så genialt som selve tekstene, synes jeg da. Ja. Så jeg har et veldig nært forhold til særlig barnesangene. Prøysen som voksen har jeg oppdaget i senere tida. Som hva da? Ja, når Knut Anders Sørum sang Trassvis av hennes Tora, for eksempel, da måtte jeg plukkes opp etterpå. For det er noe helt utrolig
sårbart, i, kanskje spesielt i den. Og så var jo Prøysen en mester da, på å skildre det du kjenner deg fryktelig, fryktelig godt igjen i, altså misunnelse på andre siden av Mjøsa. Sånn, alle sammen har et søskenbarn, og ja, hun skal bli veterinær, hun så glad til hest. Så uansett hva hun forteller, så er alltid noen som har en historie som bedre, du kjenner på denne bitterheten. Ja. Men det du sa om Knut Anders Sørum, ja. Han presenterer jo Prøysen på sin måte. Ja. Synes du det er helt greit? Ja. Det synes jeg, for det kjenner han inni der. Og han gjør det helt fantastisk. Synes jeg blir, får litt trøbbel når jeg snakker om det, for det er så sterkt. Men han har jo dialekt da. Ja, han er heldig der. Da har ikke det, mamma. Ja, men det skal vi snart få en test på da, for du skal jo få lov til oss å presentere en Prøysen du også. Ja. Og hva har du plukket ut? Jo, vet du, da du ringt og spurte, det første jeg tenkte på var blåklokkeviga. Ja. For den har jeg veldig sterkt forhold til. Mm-hmm. Og det skriver seg fra, ja, hvor mange år blir det da? Ja? Nå er jeg 1970 år gang. Og i alle år så har jeg feriert noen dager ut på hytta der hvor mormor og morfaren min bygde hytta da, ute i Agdenes. Og på sensommeren så er det et hav av blåklokka der, og det er den fineste markblomsten jeg vet om da. Så det å sitte i de der blåklokkeengene og bare se på fargene, og flyge bærføtt i dag, grass og blåbærling for å si det rett ut. Jeg har gjort det. Du har gjort det, ja. Så jeg har vært i det. Ja. Og så er melodien så vemodig og vakker og fin også. Det er en god tenk på om vinteren, for da ser du frem til sommeren. Nå ligger steinrøysa solvann med fingerstrå blå klokke vikua. Jeg er hjemme nå, blå klokke vikua. Den var lykka for meg. Den jeg fikk som i gave da vi var små. Thank you.